Jeg heter Dag Terje Solvang og hobbygartner her i Vårland kolonihage. Denne parsellen har vi hatt siden oktober i fjor, så vi har gjort mye på veldig kort tid og gjort mange erfaringer. Og dette utrolig gøy. Og det viser jo at selv om du bor i en by, så det fullt mulig å lage mat. Det aller, aller kjekkeste med å drive kolonihage og være litt sånn hobbygardbruker, jo det å ha alt fra et pitte, pitte lite frø, og så plutselig blir det noe mat, noe du kan ta, sette på bordet og invitere venner til. Det helt fantastisk opplevelse. Å se et nytt liv komme til, takket være noen tørre frø i en liten pose. Vi har masse kåltyper, vi har mye løk, ulike løksorter. Og vi har selvfølgelig også mat for biene, nemlig mye blomster. For det må jo både være noe å spise og noe for øyet. Det veldig viktig. Min jobb jo å være generalsekretær i Den norske turistforening. Vi over hele landet og masse ulike hytter og ruter og stier. Og veldig mange i år skal jo feriere i Norge. Og det gleder vi oss til. Å ha muligheten da til å plukke noe fra egen hage, egen produksjon, til å ta med på tur for å spice opp joikakakene for eksempel, det jo fantastisk.